Du må ta bort hendene dine nå, Ira. Ups. Nytt forsøk. Ta-da! Oi! Er det en... Den utrolig nye vindvogna jeg har bygget helt alene? Jep. Velbekomme. Å, den er superkul! Kanskje den beste vogna jeg noen gang har sett! Men... Hva da? Kanskje vi kan gjøre den enda bedre? Bedre? Den er perfekt nå, jo! Så klart! Jeg mener bare noen bittesmå justeringer. De ser ikke små ut. Ikke det hele tatt. Vi slenger på litt bling, masse lys og litt flammer. Ser du? Perfekt! Alt dette gjør at vogna blir for tung til å fly. Det er liksom tanken. Den trenger ikke å fly høyt, fordi... Hei! Hei! Ok, jeg skjønner. Du vil at den skal være kjedelig. Kjedelig? Det blir en klassiker. Hei, hva om vi legger til musikk? Eller ga den mer fart? Man blir sulten av å fly. Jeg legger til et godteriskap. Compri. Mas de volta plata, si te copo. Compri. Crappy buzzbusters. Plante capture Alfie. Don Alfie. Con tu amle, amela. Caro Benito. Hørte du det? Firebolt er enig med meg. Han er enig med meg. Vogn trenger flammekastere. Hvis ikke, hva gjør vi her da? Firebolt, vi krangler om den. Det kommer ikke til å funke. Den fungerte faktisk. Oh, my God.